Tenkte jeg å ha en ny junkyard haul. Shocker. Ny måned, ny junkyard haul. Det er bare sånn det fungerer. Og i dag så har jeg prøvd å velge ut litt sånn vårting. Litt fargerike, det sier jeg faen meg hver vlogg. Altså, vlogg er det ikke engang. Jeg sier det her i hver junkyard video, men jeg prøvd å velge ut litt mer fargete klær. Ja, bare svart det. Rabattkoden min, AmalieO20, gir det 20% avslag på junkyard utenom kampanje, deals, salg. Du må kjøpe over 500 kroner. Let's get started. Det er helt sinnssykt. Altså, vi går vel inn i mitt femte år med junkyard hauls, og dere elsker det fortsatt, dere bruker rabattkoden min, altså at dere i det hele tatt liksom fortsatt liker junkyard hauls, det er jo blitt min greie på en måte de siste, i løpet av de siste årene. Og en ting jeg har lyst til å si før vi starter den videoen, så er det det at har du ikke abonnert an det, det er over 40% av dere som ikke har abonnert på kanalen min. Why though? Why? Hvis vi skal prøve å nå målet mitt som er 200 000 abonnenter, så må dere abonnere. Hvis dere har lyst til det, så klart. Og hvis ikke du har bruker på YouTube, så er det bare å opprette en. Det er helt gratis. Så lenge du er over 13 år, så kan du opprette en helt vanlig YouTube-konto og abonnere på kanalen min. Så jeg bare starter med det første jeg ser. En gul ting. Pikachu. Åh, what the fuck? Dette er en crop top med Pika Pika. Pikachu. Pika Pika. Pikachu, tydeligvis, det fikk jeg ikke med meg. Dette er Levi's X Pokémon. Og denne tok jeg ekstra small. Den så faktisk ut til å ikke se det som en ekstra small. Den så litt stor ut i størrelsen. Den ser i hvert fall sånn her ut. Det er en gul, vanlig sånn crop top-aktig ting. I hvert fall, den var veldig søt. Den er liksom retroaktig, skjønner dere hva jeg mener? Litt sånn vintage-looking. Elsker det. Gul er jo veldig fint nå som det begynner å gå mot vår. Altså, dere ser jo hvor lys det er rundt meg nå. Lur på hva det er. Så, hvis dere så min forrige junkyard haul, så bestilte jeg meg en BH fra Icon. Og da, nå bestilte jeg trusa til den BH'en, så den ser egentlig bare sånn her ut. Matcher den BH'en, og den BH'en har jeg brukt veldig mye, og den er veldig, veldig, veldig fin. Den passer og var veldig flatterende på mine små pupper, som jeg synes er ganske ordentlig. Jeg bestilte trusa i small. Kan ta et par sokker da. Rosa sokker fra Biscus. Biscus. Det er et par rosa sokker hvor det bare står Biscus. Ser hvertfall sånn ut. Det er et par knæsj rosa sokker i hvert fall. Passer perfekt bra til nå. Med knæsjfarger. Vi kan ta det her. Det er et undertøyssett fra Bayou Kajsa Vestberg & Junkyard. Jeg har den i ekstra small i hvert fall. Det er en sånn her. Kan man bruke det her til bikini også? Hvem vet. Det var veldig sånn bikini-stoff egentlig. Men det ser i hvert fall sånn ut. Altså, oh my god, hvor søt og hvor våraktig. Kanskje jeg kan vise. Jeg vet ikke om jeg får lov til å vise det på. Her er i hvert fall toppen. Den er, altså jeg elsker fargene. Det bare skriker vår. Og jeg elsker at den har sånn tjukk, sånn frynsete stil. Her. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg føler meg så pen når jeg har sånne ting rundt her, som er litt sånn frynset og sånn. I hvert fall, det er toppen, og her er underdelen som matcher greit, for å si det mer. Så det er en truse da. Jeg tror ikke det her er bikini. Nei. Den her har jeg small da. Jeg turte ikke å satse på en ekstra small i truse, jeg vet ikke. Kanskje dåsa vi hadde hengt utenfor, jeg har ikke lyst til at det skal skje. Jeg bare tar den her, jeg. Så, det her er en ganske sånn tjukk flanellskjorte, men jeg tror det er en jakke fra Urban Classics som jeg tok i medium. Den her kjennes veldig tjukk ut, så jeg tror det er meningen at man skal bruke den som en jakke. Som dere ser inne, det er ganske, det er litt sånn fora-aktig. Jeg bare likte den. Jeg elsker sånn flanellskjorter med hettegenser under eller whatever. Det ser dritfett ut, og nå som jeg har det i jakke. Nå synes jeg var dritkul. Altså, wow. Jeg elsker sånn oversize greier med sånn baggy jeans og hettegenser. Og liksom, jeg vet ikke hvorfor jeg føler meg best i gutteklær. Den var dritkul. Elsker den. Den her. Og det her er en helt vanlig oversized genser fra Junkyards eget merke. I sånn kremhvit. Kjempe oversized var den fordi jeg tok den i M/L. Nei, den var sykt fin. Og stoffet er sånn tungt. Og det elsker jeg fordi da legger det seg mye finere enn når stoffet er superlett. For da bare... I hvert fall, den ser sånn ut. Den er super oversized og fin. Sånne gen... Eller, ja, t-skjorter kan man jo style akkurat som man vil. Dritfett å style sånn oversized t-skjorter. Jeg elsker det. Og den var veldig svær i armen også. Et basic plagg man trenger i livet sitt.
Dette her en mesh genser fra Junkers eget merke, som jeg har ekstra small. Og den ser bare sånn her ut. Jeg synes bare den var dritkul, og om ikke den kul alene sånn her, så tenker jeg at den veldig kul under en t-skjorte, for eksempel. Så den har noen fjell og noen solnedgang på seg, det det jeg får en følelse av hvertfall, at det en sånn solnedgang-genser. Fint å ha under en t-skjorte, fordi det turtlenecks, sånne lange armer, altså veldig kult å style det her med en svart t-skjorte, for eksempel, med et eller annet print som matcher. Jeg har et til par solbriller fra merket CHPO Brand. De her solbrillene jo resirkulert fra vannflasker og sånn. Så dette var de solbrillene jeg valgte i dag. Jeg synes de var kule. Kule, ja. Synes ikke dere det? De var jo ganske kule, var det ikke det? Jeg likte de. Jeg liker sånn her shape på solbriller veldig godt. Og en annen ting jeg liker at de ganske sånn stive å ta ut, som betyr at de sitter. Jeg bestilte meg da et par av de her dressbuksene i grå. Og de her tok jeg ekstra small, og jeg bestilte jo blazeren i forrige video, altså forrige måned. Så nå har jeg hele det grå settet, altså supert, et par grå dressbukser. De her kan man jo style til veldig mye annet kult også, i stedet for bare dress-settet. Nei, vet ikke, jeg bare digger det, og de er jo veldig sånn løse i bena, som ser veldig bra ut. Noen sommerfuglaktig i hvert fall. Aha, det en sommerfuglkjole! Som ser sånn ut! Veldig kul da, jeg digger det, men jeg vet ikke helt hva jeg tenkte når jeg skal bruke den her, liksom. Det i hvert fall en sånn helt tett sittende kjole med en liten turtleneck. Den veldig sånn stretchy. Er fra Junkers eget merke, har den i ekstra small. Så ja, nei, det går vel an å style den her fett også med noen greier. Jeg husker ikke helt hva jeg tenkte når jeg bestilte den, det må jeg ærlig innrømme. Det her en svær oversize sånn vest-aktig ting som ganske tynn da, så den her kan man jo vurdere å bruke når det ikke så kaldt ute lenger. Den fra Junkers eget merke, en sånn fiskevest på en måte. Har den i small, og den ser bare sånn her ut, så når man liksom har kule, svære fleece-genser eller noe, så kan man jo ta den her utenpå. Hvis du har en baggy-genser, nei, bukse, altså, jeg bare tenker meg en gang sånn, this gonna look crazy. Så den ser i hvert fall sånn ut. Jeg vet ikke, den så bare kul ut på modellen. Og jeg elsker jo vester, jeg bare dårlig på å bruke det. Tenker vi går videre på et par sko. Sko? De fra New Balance, og yes, liksom. Ah! Jeg har siklet på et par sånne her New Balance-sko så jævlig lenge, men det har vært utsolgt overalt, så jeg skjønner ikke hvordan jeg fikk tak i de her hos Junkers en gang. De så sykt fine. Jeg har de her i 4,5. 37, altså. Altså, så sykt fine. Bare se på de. Oh my god. Oh my god, jeg elsker de. Jeg elsker dem, jeg elsker dem. Kan vi gå videre til den her blå tingen. Det en sweatshirt fra Junkers eget merke med en bitteliten turtleneck. Det her trøya batch Watchtower Dusty Blue i small. Så den ser bare sånn her ut. Altså, som jeg har sagt tidligere, elsker vintage looken på sweatshirts, eller altså crewnecks. Men jeg elsker den her, altså. Og blå har jeg funnet ut veldig min farge, for jeg har blå øyne. Jeg bare synes den her så sykt komfortabel og deilig ut, og bare, ja, retro, kul, den fargerik. Yay. Så jeg har bestilt meg en lilla bukse, og det her wide leg jeans, som en sykt bra bukse fra Junkers, som veldig mange har som sin favoritt, inkludert meg selv. Disse buksene i lilla, og det synes jeg kult, fordi lilla jo min favorittfarge, lilla blå, og altså, været, hvorfor ikke? Hvorfor ikke være litt fargerik i vår, og bare gå med litt fargerike klær, og bare sånn give a total fuck, you know? Så ja, jeg synes det her ga meg litt sånn vintage vibes det også, for jeg vet at det gikk med mye farger i gamle dager, 70-80-90-tallet, jeg vet hva faen jeg. De var bare sykt fine. De wide legs, og de stramme i livet, og så går de ut litt på en måte baggy bukser, men det mer sånn feminin stil på det. Så jeg har den i 26. Og så bestilte jeg meg en ting jeg har bestilt før. Jeg vet ikke hvor den har blitt av. Og her om dagen leita jeg etter denne t-skjorta, som denne engel t-skjorta, som jeg har brukt før. Men jeg fant den ikke, så jeg lurer på om jeg har gitt den bort, eller lånt den bort. Det bestilt en ny. Og den her tok jeg ekstra small. Jeg tror jeg hadde den andre også ekstra small. Og det bare en sånn t-skjorte som jeg brukte når jeg var liten. Skjønner dere? Sånn frynsete barnet-t-skjorte. Jeg synes det kjempesett! Og den lilla, jeg elsker lilla. Og så har den en engel som drikker noe sprit eller noe, som jeg bare rock and roll, bitch. Og så stoffet stretchy og mykt. Og jeg lurer på hvor den andre ble av. Så har jeg det siste oppi her. Det her Junkers sin tender koppe. Så den ser sånn her ut, og den i grå. Ja, den i grå. Den har sånn knapper. Den har også bånd man kan knyte i livet. Det lettere når dere ser at jeg prøver den på, men det en veldig kul sånn skinnkåpe. Skinnkåpe. Jeg vet ikke hvordan jeg skal få vise den.
men jeg synes den var dritkul. Jeg tok den i small, som sagt, for jeg ville ikke ha den i ekstra small. At jeg vil liksom få plass til ting under jakkene mine. Det er derfor jeg tar de større enn den størrelsen jeg egentlig bruker. Nei, jeg var super fornøyd. Herregud, jeg gleder meg til å bruke den her nå som det er vår. Den er ikke alt for tjukk, men den er ikke alt for tynn heller, skjønner dere? Og jeg elsker alle disse jakkene og genserne og alt sånt der jeg har i skinn fra vegansk skinn fra Junkyard. Jeg bare, altså favorittjakka mi er jo den skinnjakka fra, eller kåpa fra Junkyard som er svart. Altså jeg bruker den hele tiden på våren og høsten, og jeg elsker den. Yes, så det her var egentlig min Junkyard haul denne måneden. Hva har jeg å si, altså annet enn at hvis dere likte noen av, altså, hvis dere likte. Hvis dere likte noen av produktene eller klærne jeg har valgt meg ut av måneden her, så ligger alle linkene i infoboksen. Husk koden min er MaliO20 for 20% rabatt. Og ja, husk å abonnere på kanalen, legge inn en like hvis du likte videoen, og hvis du har lyst til å støtte meg som YouTuber. Og så ses vi egentlig bare i min neste video. Shalabais. Shalabais, Kari.